Velkommen. Vi skal i denne filmen se videre på funksjonene med inn- og ut-parametere. I denne filmen skal vi se hvordan en funksjon kan returnere en verdi. Vi tenker oss at vi ønsker å lage en funksjon som kan sortere innholdet i en liste med tall. Så jeg lager meg et par lister. Mine tall 1, som inneholder bare en tilfeldig tall. Like. Så kan jeg lage en ny liste 'Mine tall 2', f.eks. Som inneholder også bare noen, noen tall. De trenger ikke å være like lange heller, de kan være forskjellige lengder på det. Men det jeg utgangspunktet ønsker å lage, er en funksjon som tar en liste som inn-parameter. Og så sorterer den det. Og måten vi gjør det på, er som vi gjorde i stad. Vi lager oss en funksjon som gir et navn. Og så sier vi noe om hva inn-parameteren skal være. Og denne gangen så ønsker vi å sende inn en liste. Og navnet 'liste' det vil jo være vårt, vår variabel inni funksjonen. Som vil da inneholde det vi måtte sende med som in-parameter. Her skal vi ikke gjøre så veldig mye, vi skal sortere. Så det vi skal gjøre her, er å returnere. Da bruker vi kommandoen return. Og så skal vi returnere lista, men den skal være sortert i stigende rekkefølge. Denne enkle funksjonen her tar altså en liste med tall som in-parameter, og så sender den tilbake. Den sorterte utgaven av lista. Og med å sende tilbake så betyr det at det, hver gang vi skriver navnet på funksjonen med inn-parameter, så vil alt det som står her sånn, det vil bli erstatta av den sorterte lista. Det er kanskje ikke så enkelt å tenke seg, men vi kan se det ganske enkelt hvis vi eh, Skriver ut hele verdien her sånn. Så her har vi altså navnet på funksjonen, altså vi kjører funksjonen. Og så sender vi med minetall 1 som in-parameter. Og så vil vi skrive ut det den returnerer. La oss lagre og se hvordan dette blir kjent. Der ser vi 446688 og ni. Der ser vi den er sortert. Hvis vi endrer fra inn-parameteren fra minitall én til minitall to, så ser vi at den vil skrive ut en annen liste, men også denne sortert. Så return det betyr at det der hvor vi kaller funksjonen, altså hele funksjonskallet, det blir erstatta av det vi velger at funksjonen Escola da Torneira.